The year is 1945. Johannes Andersen, known as the Yellow Cheese, is infamous both as a thief, bootlegger, and resistance fighter. Han ble den mest kjente kriminelle I mellomkrigstida. The Yellow Cheese has killed two Germans in peacetime. But there is still hope. He has made a powerful friend. At noen tyskere kom spaserende opp på Karl Johan, det tror jeg ikke skremte ham så veldig. Denne karen her, han mente SOE at de hadde bruk for, og de tok han også I bruk. Jeg brukte kokain, så jeg var så støv på labben, så jeg kunne skyte flua på veggen. De var jo lært opp til å skyte da I årevis. Det ikke noen bryter som bare slår seg av det. Han hadde begått uaktsomt drap og skulle vært dømt. How could it happen that a hardened criminal like the Yellow Cheese ended up with King Haakon of Norway as a friend and benefactor? Ja, jeg var mange ganger oppe hos Kong Haakon. Han var en koselig mann.